Ja, Høyres sentralstyre sier i dag at de har full tillit til partileder Erna Solberg, men det er jo mange som lar seg opprøre, som vi allerede har hørt. Hans-Andreas Limi, stortingsrepresentant og nestleder i Fremskrittspartiet. Du ble sjokkert, sa du, da du så pressekonferansen i dag. Hva var det mest sjokkerende? Ja, det som er sjokkerende her, det er jo den informasjonen som blir gitt om omfanget på disse transaksjonene som har altså blitt foretatt av tidligere statsministerens ektemann gjennom 8 år. Det er så mange transaksjoner, og det er så vanvittig mye mer enn det som tidligere har blitt omtalt, at det var ganske sjokkerende at dette kan ha foregått over så lang tid og satt tidligere statsminister i en trolig vanskelig situasjon. Det eneste selskapet Solberg vel selv nevnte var Hydro, som hun tok opp på pressekonferansen, et selskap som Finnes også investerte i. Og du sier til VG at hun skulle vært tydeligere både overfor ektemannen og handlet annerledes. Hva mener du Solberg har gjort galt i dette tilfellet? Ja, det som var utgangspunktet var vel at den Hydro-posten var ganske liten, og den var kjent. Og så har den også vokst gjennom disse årene, men det som er utfordringen her, det er jo at det synes som det er gjort et bevisst forsøk på å skjule transaksjonene, fordi ved årsskiftet så har man også vært nede liksom i null, altså det som var utgangspunktet. Da har det vært vanskelig for Erna Solberg å kunne vurdere sin habilitet, men utgangspunktet er at både statsråder, statsminister og nærstående må være veldig, veldig forsiktig med å ta eierposisjoner i selskap, og spesielt der hvor staten har eierinteresser, for da kan det fort oppstå en konflikt om habilitet. Men mener du likevel ikke at Erna Solberg har handlet galt med tanke på Hydro, eller? Jeg mener at det hadde vært helt naturlig å sagt at dette er et selskap som jeg som statsminister skal profilere, for det er et av de viktigste industriselskapene vi har i Norge. Da kan det være problematisk at du som min mann har en eierposisjon. Det ville vært helt naturlig at det ble et tema. Og det beste hadde vært da om han solgte seg helt ut av det selskapet, og i hvert fall ikke kjøpte seg opp. Det blir en travel høst for kontroll- og konstitusjonskomiteen, der du er leder, Peter Christian Frølich. Du representerer jo Høyre på Stortinget, og som Høyre-mann, hvordan har denne dagen vært? Det er aldri kjekt å få sånne saker. Det så vi jo også på Erna Solberg selv, at det er en tøff dag, hvor hun har opplevd et betydelig tillitsbrudd med sin nærmeste. Så det er selvfølgelig trist. Det er også en trist dag for norsk politikk. Nok et kapittel i en lang rekke av inhabilitetssaker som totalt sett svekker tilliten til politikere og til politiske avgjørelser. Så jeg har sagt tidligere, når mine politiske motstandere har gjort feil, at det er ingen jubeldag for oss som er i politikk. Det er bare trist, og det er det i dag også. Men hva tenkte du da du fikk vite om dette, og da du så pressekonferansen og skjønte omfanget av det her? Veldig sjokkerende, tror jeg den beskrivelsen jeg vil bruke. Fordi at det er et så åpenbart forsøk på å omgå regler og omgå et system som han var informert om, satt inn i, og også forsto begrunnelsen bak. Men likevel så har det altså vært åpenbare forsøk på å omgå det. Gunde Almeland fra Venstre, du er saksordfører for disse sakene. Det kan jo være mye vi ikke vet også i denne saken. Hvor alvorlig vil du si den er, sånn som vi står nå? Altså, hvor alvorlig dette er rett og slett for meg litt vanskelig å sette ord på. Og det er fordi at det vi har fått servert i dag på en pressekonferanse er av et så stort omfang og så alvorlig at dette har vi, ja, det er vanskelig å sammenligne det med noe. Og så er jo den oppgaven vi har nå i kontrollkomiteen å sørge for at også denne saken blir tilstrekkelig belyst. Og jeg tror at det er behov for at vi nå går dypere inn i også en rekke av de forholdene som var i forrige regjering enn det vi hadde tenkt. Og så kommer det jo opp noen spørsmål til rent som praktisk hvordan vi går frem og gjør dette. Men jeg tror det er viktig for den tilliten som folk skal kunne ha til norske politikere, at de ser at dette er også noe som vi i kontrollkomiteen tar på det høyeste alvor. Vi var inne på tidspunktet i sted, for både Venstre og Fremskrittspartiet ba jo for en uke siden om å få alle kort på bordet. Hvordan ser du, Limi, på at dette dukket opp nå i etterkant av lokalvalget? Ja, det kan man jo mene mye om. Men, hva mener du om det da? Ja, jeg vet jo ikke helt hvor mye informasjon Erna Solberg hadde om dette for en uke siden.
Men det er klart at det er jo fordelaktig at det, ikke, at det kommer nå, ikke før valget. Jeg tror det viktigste er at nå har vi fått denne informasjonen. Nå har vi et grunnlag for å følge opp det videre. Og jeg tenker at det er helt naturlig at kontrollkomiteen, som allerede er i gang, også utvider sitt arbeid til å se om det har foregått noe i tidligere regjering som det er viktig for kontrollkomiteen å få informasjon om. Fordi kontrollkomiteen skal jo også se på praktisering av habilitetsregler i tidligere regjering, og man kanskje utvide det fokuset sånn at man også ser på om det har vært foretatt aksjehandler. Men Erna Solberg sa jo det, at hvis jeg husker rett på pressekonferansen i dag, at nå antar hun at alle tidligere statsråder går grundig gjennom sin egen samvittighet og handlemåte og ektefeller og det ene med det andre. Gjør Fremskrittspartiets tidligere statsråder det nå? Ja, det er jeg ganske sikker på at de gjør. Men vi mener at dette er riktig å håndtere i regi av kontrollkomiteen. Men det er klart alle som har vært statsråd i den norske regjering eller nærstående bør nå umiddelbart sjekke, hvis ikke de allerede har startet, sjekke ut om det kan være gjort foregått noe som da har vært i strid med regelverket, fordi litt av poenget med dette er jo nettopp å kunne se på en forbedring av eksisterende regelverk. Men hvis de ikke gjør det da, Grunde Almeland, hvis de bare sitter stille i båten og håper at stormen aldri kommer til dem, hva kan dere gjøre da? Nei, dette må vi jo samle oss om ganske kort tid for å se på hvilke muligheter vi faktisk har for oss å gå lenger tilbake i tid. Men min klare oppfordring nå til alle som har vært statsråder i de siste årene, er jo at dette er et tidspunkt å legge alle kortene på bordet hvis man har mistanke om at det er noe som bør fram i offentligheten. Og for Venstres del så har vi vært klare og tydelige på at for våre statsråder så skal de også være offentlige om sine aksjeposisjoner, og de har også alle kommentert på dette i løpet av dagen i dag. Seher Aydar, du sitter i kontroll- og konstitusjonskomiteen for Rødt, og du reagerer på at Erna Solberg sier at siden de bodde sammen, så er det umulig å kategorisk utelukke at han, altså Sindre Finnes, kan ha fått se eller overhøre informasjon han ikke burde hatt. Men hvordan er det mulig å utelukke i det hele tatt? Nei, jeg reagerte egentlig på at hun først sa at det ikke hadde vært det, ja. For så etterpå å si at hun ikke kan utelukke det, fordi det er nemlig det hun ikke kan. Hun kan ikke utelukke det, og det er jo det som gjør at sakene blir så alvorlige, for det har pågått over mange år, i et enormt omfang, og statsministeren er øverst ansvarlig i Norge, som skal forvalte ressursene på vegne av fellesskapet, og da er tillit helt avgjørende, og da kan det ikke være spørsmål om habilitet. Det er jo også derfor det er viktig at nå kontrollkomiteen, og det er vi alle enige om, at kontrollkomiteen går til bunns i sakene for å få en klarhet i det, og det er vår oppgave å gjøre for å gjenreise tilliten til demokratiet og politikerne. Frølich, om Erna Solberg burde gjort noe annerledes i den saken, er jo også avhengig av hvor grundig hun har forsøkt å få oversikt, og hvordan samtalene mellom henne og Sindre Finnes har vært. Er det aktuelt å få Sindre Finnes inn på teppet? Det har vi ikke tradisjon for i Norge. Vi skal huske at den norske kontrollkomiteen er ikke en amerikansk kongress, hvor man kan hente inn og henter inn hvem som helst. Vi har pleid å holde en streng tradisjon hvor vi forholder oss til de politisk ansvarlige, de konstitusjonelt ansvarlige statsrådene. Og så komiteen får ta en drøftelse om hvordan dette skal gjøres fremover, men det er i hvert fall det som er utgangspunktet i den norske parlamentariske tradisjonen. Vi hørte Sissener være ganske frustrert, Seher Aydar, over hvor strengt regelverket var for finansbransjen og hvor ullent det var for politikerne, og her er det kanskje et sjeldent øyeblikk hvor dere to er enige, eller? Ja, man kan jo overraske, og det er jo egentlig ingen tvil om at veldig mange folk i hjemmene sine nå opplever at det er ganske strenge regler for folk som sliter, mens reglene og føringene for folk på toppen er egentlig basert på tillit. Og det har vist seg at det ikke funker. Det er jo derfor Rødt tar til ordet for at man skal ha totalforbud mot kjøp og salg av aksjer for både statsråder, men også deres ektefeller og samboere. Og det vil da rydde all tvil til side, og da kan vi også unngå situasjoner hvor statsråder eller statsministre og andre ministre sier «jeg visste ikke». Og det skal dere jo antagelig diskutere, i hvert fall etterkant av denne behandlingen. Men Limi, Erna Solberg ga inntrykk i dag at det var nærmest umulig å finne ut av om hun har vært inhabil i saker som egentlig i selskaper som Sindre Finnes har investert i, fordi det har vært så mange kjøp og så mange vedtak. Går det an, tror du, lar det seg gjøre å finne ut av dette?
Ja, det har vært veldig mange transaksjoner, men det er jo ikke alle som nødvendigvis berører saker som behandles i regjeringen, så det er jo det man må sortere ut. Og vi mener at det er interessant å se på hvilke enkeltsaker som Erna Solberg har vært inhabil i. Og den oversikten har vi ikke fått, og den oversikten har vi heller ikke fått når det gjelder Anniken Huitfeldt og hennes ektemanns kjøp og salg. Så det er viktig for kontrollkomiteen, tenker vi, at man sitter med den oversikten, og så skjønner jeg at det er mer omfattende i dette tilfellet, men det er mulig å sortere det slik at man kan linke opp de transaksjonene som har en sammenheng med saker behandlet i regjeringen. Men hvorfor er det viktig om det viser seg at Erna Solberg var inhabil uten å vite om det i saker som for lengst er vedtatt? Jo, for det kan satt på spissen medføre at vedtak er ugyldig. Og det er tilsvarende i saken med Anniken Huitfeldt. Nå er det hevdet at det er ikke det, men jeg mener at det er viktig for Stortinget å få se selv hvilke enkeltsaker det gjelder, og gjøre en egen vurdering. Grunde Almeland, uvitenhet da, som vi hører om her, har vært sentralt i denne saken, og også for Anniken Huitfeldt. Er det formildende, eller er det skjerpende å ikke vite? Altså, når det kommer til habilitetsregelverket, så er jo plikten å vite. Sånn at hvis du ikke har visst, så er jo det det som er utfordringen din. Og det er veldig viktig for meg å si også at det må ikke skapes et inntrykk av at vi ikke har regler i dag. Fordi det er mange gode grunner, som også Sierra da sier her, til at vi gjør innstramminger i regelverket. Det er Venstre også for at vi skal gjøre i etterkant av disse sakene. Men det er veldig viktig å si at det eksisterer veldig tydelige regler for habilitet. Og det er også grunnen til at nå statsråd etter statsråd, og til slutt Erna Solberg i dag, innrømmer at man har brutt de reglene. Det er fordi de reglene i utgangspunktet eksisterer. Og så må vi se på om rutinene er gode nok. Men så er det sånn så også at hvis noen bevisst prøver å omgå et regelverk, eller bevisst prøver å lure seg til noe, så er det også vanskelig å si at man fullstendig kan regulere bort fra. Dere har vel ikke vært like ivrige for strengere regler, Frølich, så langt i hvert fall? Jo, det er jo faktisk Erna Solberg selv som var ute og lanserte strenge regler. Enn den vi har i dag? Ja, det gjorde hun i begynnelsen av august, så vidt jeg husker. Ok, da er det jeg med å kulpa her, men ja. Man kan vel ikke ha regler som hindrer folk i å lyve eller føre andre bak lyset? Nei, og det er litt av paradokset, at uansett hvor strengt disse reglene hadde vært, så er det mer eller mindre umulig å unngå en som bevisst, forsettlig, med overlegg, forsøker å omgå regelverket. Og det fritar ikke Erna Solberg for det ansvaret hun og andre statsråder har for å være habil, men det kan kanskje gi en viktig kontekst i den enkelte saken. Ja, det er helt riktig at det finnes habilitetsregler, men det er også ganske tydelig at aksjehandelreglene ikke har vært tilstrekkelige, og det må vi stramme inn på. Og så er det jo helt åpenbart at man ikke kan helgardere seg mot at noen faktisk gjør noe de ikke burde gjøre. Og det er jo derfor vi har gode kontrollmekanismer, og det må man også sørge for at funker i fremtiden, og det er jo vi alle opptatt av. Og det skal dere gå inn i nå i kontrollkomiteen, i hvert fall tre av dere. Takk skal dere ha alle fire. Peter Christian Frølich fra Høyre, Grunde Almeland fra Venstre, Seher Aydar fra Rødt og Hans Andreas Limi fra Fremskrittspartiet.